en skjul. Nei. Ja, da er det FN-dagen. FN, ja. Jeg elsker jo FN. Elsker FN. Det var meg, det. Ja. Nei. Jeg er Pingu. Nja, nja. Jeg er penger, tjukke, svære, og spiser hele dagen. Nå er det FN igjen. Nei, ja, nå er det FN igjen. La, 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 la. Jeg er verden, da. Hallo? Nei, du har tatt sjeiken. Hæ? Hva er det du sier? Nå er det barnas rettigheter nå. Du har tatt sjeiken på dette. Filler. Hei. Å, hei. Du er søt. Å, tusen takk. Det er barnas rettigheter. Det er bare barnas rettigheter. Det er at alle barna skal ha det trygt og godt, og ikke at aldri noen skal ha krig. At de ikke skal ha krig i landet sitt. Fordi da... Ja. Ja, jeg skal bare si at... ja. Ja, det er fint. Jeg måtte hoste bare. Alle barna skal ha det trygt og godt i landet. Jeg vil stå og prate om det da. Det er at alle sammen skal... Ja, det var merkelig. Jeg vil bare si at alle barna skal ha det trygt og godt i landet. Det skal ikke være noe krig der andre. Ja, ja. Det skal ikke være krig. Det er krig i Ukraina, og så er det at alle barn skal ha det trygt og godt i dette landet her. La, la, la. Og det var det jeg ville si. Aha, der tok jeg... Nei! Au! Au! Skjæring, altså. Heldigvis så er det bare alle som ødelager. Ja. Jeg bryr meg ikke. Jeg biter deg i snavelen. Au! Slemme hai. Det går, jeg. Jeg bryr meg ikke igjen, mamma. Alva! Nå er det skjøyte. Nå er det rulleskjøyte på gang, jeg. Ne-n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 e. Jeg er sterk, jeg. Jeg trener artig, da. Og trener hardt med noen bitch. Nei. Nei, ikke si det, da. Unnskyld. La, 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 la. Nei, barnas rettigheter skal ikke folk synge her. Ja, men... det var endelig deilig å bekvitte han der dritten der. Han er så slem, han er så stygg, og han er som en kokosnøtt. Og han er bare dritt, rett og slett. Dårlig til å synge, dårlig til å danse, dårlig til alt mulig. Han er den verste personen jeg har møtt, altså.
Mummitrollet, det var... Nei, Mummimamma, jeg tror det ikke var så lett... Jeg tror det ikke var så lurt å si det. Hvorfor ikke? Jeg tror noen kan bli veldig fornærmet på det her. Se bak deg. Å nei. Det skulle jeg ikke ha sagt. Du, hva med deg? Nei, nei. Oi. Jeg tror ikke det der var så lurt. Hør nå. Au. Åh. Jeg var ikke her. Det er noen som snakker dritt om meg. Hvis noen snakker dritt om meg en gang til, så banker jeg den rett i ræva. Du er en idiot. Nå er jeg sinnet, altså. Nei, jeg er sinne her, altså. Jeg tror jeg går. Ha det. Hei! For en syrepump. Hei! Barnas rettigheter, det er ting som man må prøve å lære seg. Barnas rettigheter, det er at folk skal ha det gøy, og man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øde kan man gjøre hva man vil. Og jeg har laget et kardemommerlåt som er for byen vår, og la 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 la. Og så, barnas rettigheter, det er at folk, skal få mat og det de trenger, et nytt hus, mat, man skal få mat og sånn, og så skal man jo, man skal få mat, alle barn i verden skal ha mat, det er mat man trenger for å leve liksom, og nå forteller vi litt her om FN. Hva du vil. Nå øler du for oss. Tenktinge. Bossman Pat. Bossman Pat. Jeg hater FN med dagen her. Jeg elsker Halloween bedre enn FN. Det er det noe av det verste jeg vet om. FN er det noe av det verste jeg vet om. Selv om det er en blå dag. La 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 la. Vet du hva jeg gjør på FN-dagen? Jeg spruter øl overalt, jeg. Jeg bare spruter overalt, jeg. Jeg bare spruter alt mulig som har med dritt å gjøre. Ja, da kommer det her. Nei, jeg må fortelle taten min ferdig. Greit, da forteller den ferdig, og så blir den med meg. Ok. Nå glemte jeg hva jeg skulle si igjen. Jo, alle barna skal ha det trygt og godt. Selv om det er en blå dag. Det er en blå dag. Det er en blå dag. Jeg er blå, jeg. Jeg er bare en postmann, så jeg hater egentlig FN. Det er noe av det verste jeg vet om. Og det er det. Ja, da blir vi med her. Ok. Hvorfor det? Seriøst? Da la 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 la. Oi, så. Jeg har børst litt sånn at det er så mye støv. Drit og møkk. Beklager for alt det der.
Jag tror jag följde med Alex Lajman också. Nej då. Är jag superman? Är jag superman? Vad är det du driver med? Bunkerkavlarna? Superman? Det är väldigt irriterande också att du driver och gör det där. Jag vet det. Jag bakar hårdare. Åh, det är så irriterande. Kan du stoppa det? Nej. Jag bakar kameran. Hårdare och hårdare. Jag hjälper dig att ha. Det är knusiga telefon. Nej, nej, nej. Det ska du inte. Ja, men jag knusar den. Nej. Jag ringer till Morty. Hei, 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 hei! Nå er det ned, men hei, pappa! Æsj, jeg er ikke pappa nå, nei, da kan du gå med meg. Æsj, du har ikke spytt på meg. Dritt. Nei! Du skal i fengsel. Du er arrestert. Ah, nei, jeg vil ikke. Jo, det er du. Hei. Ja. Ja. Jeg skal bare en tur på butikken, jeg da. Jeg skal gå en tur på butikken. Nei, vet du hva du skal legge deg da? Skole og barn, eller barnehagen i morgen, så du skal legge deg nå. Åh. Fyderen. Skal legge deg nå. Nei. Det er meg igjen da. Jeg er bare så rar i dag. Jeg føler meg litt rar, jeg. Jeg er en fisk, jeg. Da tar jeg fiskemat i munnen. Da er jeg fisk.